Kjære arkvenner, mitt navn Ketil Bjørnstad. Jeg skriver et sekspins romanverk som jeg kaller Verden som var min, om tiårene fra 60-tallet frem til i dag. I fjor kom 60-tallet, som handlet om frigjøringens tiår. I år kommer 70-tallet, som etter mitt skjønn da, handler om frihetens tiår. Jeg var 18 år da 70-tallet begynte, og jeg prøver å skrive om alle valgene jeg hadde, alt som skjedde rundt meg, og hvordan jeg selv skulle prøve å finne et ståsted i livet samtidig som de store politiske hendelsene gjorde sterkt inntrykk og kom til å prege meg for resten av livet.